Tusen takk. Tusen takk til Rikka og til alle senterpartister, land og strand, langs fjorda og fjell, i byer og bygda som har stiget på i vekevis. På stands, delt ut brosjyrer, snakket med folk, våret til stades på debatt etter debatt, og kjørt hjem i sene nattetimer og i tidlig morgenstunde. Og partiet, Senterpartiet, er et parti som har et helt fantastisk lag. Jeg bare sier tusen takk til dere alle sammen. Fantastisk godt jobba. Det er de som sier at Senterpartiet har gjort en dårlig valgkamp. De kjenner oss ikke. De kjenner ikke vår egenart. Vi sier at politikken skal bygges nedover og opp. Det skal også valgkampen. Vi har hatt en lokal valgkamp der folk har stått opp i sine lokalsamfunn, snakket med sine venner, familie, kjente og folk du aldri har sett før, fortalt deg om vår politikk, om våre verdier, hva retning vi vil ha på Norge i tiden fremover. Jeg blir helt rørt, mener du med det? Over den innsatsen som vi har gjort. I stedet for å sitte i tabloide TV-studio, har vi vært ute og møtt folk. Det er der Senterpartiet er, ute blant folk, på grasroti. Vi har styrt landet i 8 år. Vi har hatt flertall i 8 år, og vi har brukt det godt. Vi skal jeg trykke der? Til å styrke sine tjenester. Vi har... Det er et land som skjer rett. Kanskje vi har flyttet blomsten, gitt. Vi har styrket matprodusentene. Det er folk som jobber og har... til å rette ryggen. Til å være stolt av jobben sin. Vi har rekordsatsing på fornybar energi. Vår kommunesatsing vil gå inn i historien. Vi har gjort en jobb. Og når historiebøkene skal skrives, og neste bind av Senterpartiet sin historie skal skrives, så vil dette være en gullalder for partiet. Og så er det noen. Så er det likevel slik at noen har ønsket forandring. Som tenker at 8 år er nok. Nå vil vi prøve noe nytt. Og jeg vil bare si, for landet sin del, så får vi håpe at de ikke tenker at de skulle ønske at røyset der hadde angrefrist. Men det er for tidlig å si noe om resultatet enda. Det tyder på at Senterpartiet kan komme tilbake med omtrent samme styrke som vi hadde sist. Jeg vil si at det er en bragd etter 8 år i regjering. Det viser at folk ser oss og setter pris på jobben vi har gjort. Og for regjeringen er det jo for tidlig enda å trekke dommen. Men det er klart prognosene ser ikke helt lovende ut. Det må vi innrømme. Vårt landsmøte ga oss et helt klart mandat. Vi skulle jobbe for å gå inn i en ny rød-grønn regjering i 4 nye år. Det kan se ut som at velgerne ikke er samde med landsmøtet vårt i det. Det får vi vente og se når opptellingen er klar. Men vi har også et mandat, dersom vi ikke kommer i regjering, til å være et konstruktivt opposisjonsparti, til å søke flertall for vår politikk fra sak til sak, konstruktive og hele tiden byggende for vårt parti, men først og fremst for landet. For de som har stemt på oss, for de som har gitt oss sin stemme i tro på at Senterpartiet, som vanlig, vil bruke vår makt til beste for hele landet. Og det skal vi også gjøre de neste årene som står før oss, uansett hva valgresultatet måtte bli.
størst mulig gjennomslag I Stortinget I samarbeid med ulike partier. Godt folk, jeg er stolt over å være leder for Senterpartiet. Jeg stolt over laget vårt. Jeg stolt over at vi og skal være en kraft I norsk politikk. Vi skal bygge videre på våre verdier. Vi skal bygge videre på folkestyre, på desentralisering, på enkeltmenneskets kraft til å skape gode liv, langsiktig forvaltning av ressursene våre. Senterpartiet skal være gjenkjennelig også de neste 4 årene. Vi har verdier som bygger gode fellesskap. Vi har verdier som bygger hele landet. Våre verdier verdier som både bygger sterke fellesskap, men gir fridom for den enkelte til å realisere seg selv og sine livsprosjekt. Vi skal stå på videre. Senterpartiet og skal være en kraft I norsk politikk som bygger hele landet. Det vårt mandat. Det skal vi ivareta. Tusen, tusen takk for kjempejobb som gjort. Nå skal vi bare fortsette jobben. Tusen takk! Vær stolte!